1. november feirer vi Allhelgens dag. Det er en festdag i kirken hvor vi minnes alle de troende som har gått forut for oss, og som vi nå tror er kommet til himmelen. Vi kan vel si at utgangspunktet for denne festdagen egentlig er Jesu død på korset, når han sa til røveren: «Sannelig, jeg sier deg, i dag skal du være med meg i paradis.» Og det gir oss et grunnlag for å tro på at vi alle sammen, etter døden, kommer til himmelen. Men så er troen vår helt personlig. Det er ikke en masse av mennesker som skal komme til himmelen, men hver enkelt av oss, med den troen vi har hatt på jorden, kommer til himmelen, og med alt det som Gud har virket gjennom oss. Noen ganger har vi festdager for store helgener som vi kjenner, og da lovpriser vi Gud for alt det Gud har gjort gjennom dem på livet her i jorden, og for det Gud gjør gjennom dem fremdeles, ved at de ber for oss i himmelen. Men troen er nettopp personlig, og Gud har virket gjennom hvert enkelt menneske. Og derfor ønsker vi å omslutte alle mennesker og minnes alle de døde som vi tror har kommet til himmelen. Og det er på en måte utgangspunktet for hva vi feirer på Allhelgens dag. Så hva gjør vi da egentlig på Allhelgens dag? Jo, vi feirer det nesten som en søndag. Det er en festdag, det er en høytidsdag, hvor vi feirer en høytidelig messe i kirken, hvor det er egne lesninger og egen messeliturgi nettopp for den spesielle dagen.